Kveite, det jo festfisk nummer én. Så prøv å lage kveite til familien i jula. Når du skal lage kveite til mange, så det tre ting du kan huske på. Det å begynne med et stort stykke fisk. Man baker det helt i ovnen med et steketermometer. Og skinn og bein, det fjerner du etter at fisken ferdigbakt. På den måten så har kveita fått en optimal behandling, og det holder seg saftig og smaksrikt. Nå skal vi lage helstekt kveite med en syrlig smøresaus med litt fennikel, eple og sukkererter. Vi skal lage mannpotetpuré med litt mandel og timianryss. Og når vi begynner kjøkkenseansen, så begynner vi med poteter og saus. Så nå har vi satt over mandelpotetene her, som skal bli en mandelpotetpuré. Videre så skal vi lage sausen. Da begynner vi med å finhakke tre sjalottløk. Et hvitløksfedd klemmer vi bare i stykker og hakker opp grovt. Vi skal ha stjerneanis og kardemomme i sausen som smak. Da har løken fått frest seg blankt. Da skal jeg ha på eplejusen og hvitvin. Så dette får stå og koke ned til det halve. Da begynner vi på kveita. Jeg skal ta og klippe av finnene rundt her, for de spiser vi ikke. Etterpå skal jeg snitte den opp, og så skal jeg fylle den med hvitløk og sitron, og så skal vi ha den opp i formen. Nå har jeg begynt med å ha litt olje i formen her, så ikke fisken setter seg fast der etterpå. Da skjærer du bare ned til du kommer til beinet. Og så tar man da og deler opp sånn at det blir fire like porsjoner oppå her. Da skjærer man også ned til beinet forsiktig, bare til kniven stopper. Så gjør man det samme på andre siden. Og her ser man også den stripa, midtstripa, mye lettere. Ned til beina. Og ned på denne måten her. På denne måten så blir det lettere å porsjonere fisken etterpå. Så skal vi legge sitronskiver i snittet. Så her bruker vi da hvitløk med skall. Og skallet setter også smak. Sånn. Da er den klar for formen sin. Så har vi på olje. Kan bruke smør hvis du liker det bedre. Nå skal vi drysse på salt på fisken. Steketermometer. Det skal stoppe på ca. 53 grader. Den stikker vi inn i den tjukkeste delen av kveita. På den måten. Hvor lang tid det tar, det avhenger fra ovn til ovn og kveite til kveite. Men la meg gjette på 20 minutter. Til å toppe mandelpotetpureen vår, så skal vi bruke mandelflak som vi skal steke i en liten form i ovnen. Med litt grann olivenolje. Etterpå skal vi blande inn litt maldonsalt og hakka timian, og så ha det oppå potetpureen vår. Da har vinen og eplejusen kokt ned til det halve, så nå skal vi ha i fløten. Grønnsakene som skal være i sausen er fennikel, eple og sukkererter. Og da deler vi den opp på det viset her. 2 liter vann. Da bruker vi 2 spiseskjeer med grovt salt. Så koker vi disse fenniklene. Sukkerertene deler vi opp en gang. Da har fenniklen kokt i 1 minutt. Da hiver vi på sukkerertene og lar de koke med i ca. 1 minutt. Da skal vi helle av vannet, skylle de i kaldt vann og blande de med epleterninger. Vi kan bruke epler med skall. Da får vi litt farge i sausen vår. Da skjærer vi de opp i ønskede terninger. Ca. 1 ganger 1 cm de også. Da har sausen kokt litt videre. Så skal vi ha i smøret. Vi rører dette inn i sausen. Så skal vi sile den over i en ny kjele. Da har vi da sukkerertene og fenniklen. De kan vi bare blande med eplene. Videre så er det mandelpotetene våre som har kokt seg helt møre. Da skal vi ha på fløten vår. Så skal vi ha på smøret. Og så tar vi en potetstapper og stapper godt. Da er mandlene klare i ovnen. Nå er de blitt gylne og sprø. Da ser de slik ut. Og så skal jeg krydre med maldonsalt, eller et flaksalt. Og så skal jeg ha på litt timiantopper. Ok, da er kveita klar. Så skal vi begynne å legge opp hele tallerkenen. Begynner vi med litt potet. Vi har de rista mandlene våre med timian og maldonsalt. Da har vi grønnsaker og saus i ett. Tar vi av skinnet. Da er kveita klar til fest. Når du skal lage kveite til mange, så har jeg 3 tips. Bruk et helt stort stykke med skinn og bein. Stek den i ovnen og bruk steketermometer. Fjern skinn og bein etter at fisken ferdig.